Hei, vi fikk et spørsmål på Facebook om de fire mest effektive slyngeøvelsene. Så da liten tid, hva de fire skal ta. Så skal vi vise dere nå. Det ganske kjapt og greit. Første øvelsen. Kom fram. Her får du trent magen, men at du har kontroll på magen her. Og så tar du armhevingen. Kjør rundt 10 stykker. Sånn at du blir godt sliten når du akkurat klarer det. Så snur du bare rundt. Gjør ingenting om de krysser seg. Så jobber du med roøvelse her. Når du er blitt sliten og jobbet deg ferdig der, snur du bare rundt igjen. Kjører tilbake på armhevinga. Og her vifter du frem og tilbake 3 ganger. Når du er sliten i de, så har du startet magen litt. Og så har du fått i gang med armer og trent dem. Så går vi kjapt ned. Beina så vidt gjennom, så kan nesten bare tråkke inn i dem. Legg oss fram. Og så jobber vi med omega her. Få litt skikkelig godt tak i magen. Når du har fått jobbet gjennom dem, begynner å kjenne at du blir godt sliten. Snur deg rundt. Sett opp, trekker til deg beina. Jobb med baksiden opp. Og igjen. Ferdig med de. Snur deg rundt igjen. Og fortsatt gjør det her. Her kan du for eksempel prøve å ta ut på siden. Som en variasjon til brett. Snur deg rundt igjen. Fortsatt jobbe her. 3 ganger på øvelse. Ferdig med de, så er du ferdig med programmet. Det får ta deg under 10 minutter.